Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode av Fra gråstein til gull-episoden. Og jeg begynner å få et ganske bra lag. Jeg har en del gullspillere, men enda er det svake ledd på laget. Og da merker jeg veldig godt i kampene. Det er liksom en høyre back, en midtforsvar, en høyre midtbane som er veldig svak. Og jeg ønsker å bytte de, men da må jeg tjene mer mynter. Så jeg håper at denne episoden blir bra, at jeg får tjent litt, og at jeg får bytte ut noen dårligere spillere mot noen mye bedre spillere. Dette er Fra gråstein til gull. Vi kjører i gang med en kamp i sesongen. Vi skal spille en kamp til i online-sesonger. Spillerne er klare. Formen er faktisk veldig bra, selv om jeg ikke har brukt noen formkort. I det hele tatt så har jeg byttet ut en god del spillere som gjør at formen ikke er så galen. Så det er bare til å kjøre på og spille neste kamp. Der har vi neste spiller. Oh yes, han kjører gul hvit drakt. Da kan jeg kjøre en blå. Nei, han kjørte blå nok. Er det mulig? Det er samme spilleren. Drakten, ja. Yes. Da har vi forskjellig drakt. Så det er bra. Og han har spilt The Journey. Dette blir vanskelig. Men jeg håper at jeg skal klare dette her også. Philipsen, han er blitt skadefri igjen. Nei! En til som er blitt skadet. Hva som skjer med laget mitt da? Oi, det var nesten målet. Det er han nye. Han ble skadet med en gang. Skal du prøve på noe? Du kjenner ikke forbi meg. Ikke tale om Terje nede og stoppe deg, vet du. Åh, kom igjen nå. Du har den. Åh, det er så nært. Ja da! Nydelig. Wright Phillips. Han som ble skadefri til denne kampen. Han skårer første målet rett før pause. Fantastisk spiller med der. Og han bare breiser han inn. Der var første omgang ferdig. Jeg leder 1-0. Skal vi se om jeg... Han har ingen sjanser, han. Ingen sjanser. Har jeg noen jeg kan ta inn på? Jeg synes ikke Dioni var noe voldsomt god. Jeg tror jeg tar inn på Jovetic i stedet for der. Tar jeg inn på Umtiti. Han får prøve seg litt. Han var så sentren til meg. Jovetic, kom igjen nå. Du har nå litt fart, har ikke det? Ja da. Sett den på siden. Nydelig, 2-0. Rett etter andre pause var begynt. Rett etter andre pause, rett etter andre omgang selvfølgelig. Rett etter pausen. Og der stakker han faktisk av. Det betyr at jeg vant kampen. Det er jo fantastisk. Får vel litt mynt også, hvis jeg ikke tar feil. Og da er det mulig at jeg kan kjøpe en ny spiller. For å se hvor mye jeg får nå. 304, ok. Jeg tar det med meg. Og 6 poeng. Bare 3 poeng til, så har jeg rykket opp. 6 poeng til, så har jeg vunnet 10. divisjon. Alright, folkens. Jeg har kommet til nivå 2. Jeg har 1620, jeg vet ikke hva det er, FCC. Så jeg kan få råd til denne myntbelønningen her. 200 mynter ekstra i 5 kamper, da sier jeg ja takk til. Akram Bedri, du blir neste motstander. Du kjører med en Brasil-drakt, ok? Laget ditt ser, oi, sånn ut, ja. For et lag. For et sykt, sykt lag. Dette blir vanskelig. Dette her blir vanskelig, altså. Han har Ramos over han. Så midtstopper bar. Han har Asenio. Og Delefou. Herrera på midten. Ok, ok, ok. Dette blir en prøvelse. Men jeg er klar. Laget er klar. Håper at jeg skal klare å vinne likevel. Selv om det ser vanskelig ut.
Da var det nok stengt. Nei, det var det ikke. Han kom seg jammen meg forbi allikevel. Og da sendte han til meg. Takk skal du ha. Jeg prøvde å sendte her videre. Men han skal ha for forsøket i hvert fall. Og få han vekk. Det der var ikke vekk. Det var langt ifra vekk, men bøtler han, vet du. Nykjøpet. Pass på nå. Ikke la han få det. Ja, ta ballen ifra han. Og nydelig. Agbon Lahore prøver seg på et skudd. Loris. Han har en god keeper i hvert fall. Og den er til meg. Det er tverlegger. Det er tverlegger. Ben Yedder. Oi. Han bare kommer rett igjennom. Hva skal jeg gjøre med dette her? Det er ingenting å gjøre med. Han bare tar ballen rett igjennom. Kveno Kosins, høyre bekken, kommer fremover også. Senter til han går innover. Finn, Agbon Lahore, klarer nesten å skyte der. Agbon Lahore, det er en nylig ball. Tilbake igjen til Agbon Lahore, og så skyter, ok, corner. Det var nesten mål på corner i stedet. Så det kan være bra. Ja, gul kort, det er fortjent. Nå da. Det er en bra ball. Men det vil ikke helt. Kom igjen nå. Straffe, dommer. Kult prøve på der Delofo, den går dårlig i hvert fall. Kom igjen frem nå. Prøve å få et mål før pause. Nydelig, Philips. Sender han til Cousin, så er jeg frem. Der har vi en ledig på motsatt. Det er en fin ball. Det er så nært. Redmond. Ok, pause. Det er cirka likt med sjanser. Han har litt mer ballbesittelse, men jeg har noen supersubs jeg kan flytte inn på. Supersubs 1, Jovetic, vår right. Eller Agbonlahor, kanskje. Ok, Umtiti. Terry. Ramos skal jeg ta han inn på. Jeg tar Ramos inn på. Så bytter jeg de to. Ok. Umtiti tar ballen med opp. Finner Cousins som finner Philips på løp. Han tar ikke den. Jo, han tar den. Det var en dårlig passning, dessverre. Der er det en som er igjennom. Det er så nydelig! Loris, han er der. Han er alltid der. Der da. Kom igjen, den har du. Straffe, dommer! 89 minutt. Får jeg straffe? Det er fantastisk. Ok, da tar jeg taktikken min. Sett han til venstre for keeper. Fantastisk. 1-1. 1-1 mot det der superlaget han hadde, så er det faktisk veldig bra. Det er noe jeg må være fornøyd med. Kan jeg få en sjanse til før det er helt slutt? Straffedommer. Nei vel. Ok, der var kampen over. 1-1 ble da. Jeg er så vidt fornøyd med det superlaget han stilte, så er det veldig bra å få uavgjort. 620 mynter fikk jeg. Det er nice. Myntbonus pluss 200. Så da tjener jeg penger. Altså, 7 poeng. Trenger 9 poeng for opprykk. 12 poeng for å vinne serien. Og neste spiller på laget, det er en høyreback. Det er Danilo fra Manchester City. Han ser helt fantastisk ut. 78 i tempo, 70 i skudd, 71 passning, 74 dribling, 76 forsvar, 79 i fysikk. Han har det meste, så han skal jeg i hvert fall ha på laget mitt. Og han går inn og erstatte Ferrareso.
senterklubb. Jeg har to sølvspillere igjen, men Agbon Lahore i hvert fall har vært veldig solid for meg. Så han skal jeg i hvert fall ha videre. Og så blir det kanskje Cousins jeg må skifte ut neste gang. Sammen med Terry, siden han har så dårlig fart. Så da er det bare til å komme med en høyre midtbane, og en midtstopper jeg mener er bra. Så skal jeg se hvem det er jeg skal investere i neste gang. Ja, som dere ser så er laget mitt blitt veldig mye bedre enn første episoden. Og det skulle bare mangle, jeg har kjøpt inn en god del spillere. Men jeg håper at laget skal bli mye, mye bedre i fremtiden. Så ta og kommenter hvordan jeg skal tjene mynter, hvis du har noen veldig gode tips der. Ta og kommenter spillere du mener at jeg bør få på laget, spillere jeg bare må få. Så ta og kommenter det under. Dette er KJab, dette er fra gråstein til gull. Vi snakkes i neste episode. Ha det bra.